God morgen, alle sammen. Har du sagt god morgen, Pia? Nei. Nei, til god morgen. Ja. Jeg ser ikke noen ting av oss å stå opp denne. Ikke Oslo Lufthavn, det skal vi ikke. Veldig uklart. Vi har kjøpet billett. Skal jeg velge tog da? Jeg vet ikke. Er det det vi skal ta? 11.30? Ja. Hittil veldig, veldig alene på toget. Eller hva synes du? Ja, det var bare et par folk her. Ja, men så går jo ikke toget før om 10 minutter da. Så vi er tidlig ute. Så. Men vi har billett. Taking off in 5. Taking pictures of the streets here to keep them in mind. Getting ready now. There's a reason why we got to believe in this town. Vi er i Oslo og har truffet Aksel Gerhardsen. Vi har på YouTube-kanal. Ja. Hva heter den da? Aksel Gerhardsen. Så enkelt. Ja, og vi har vært så heldige at vi har fått lov til å være med i vloggen hans. For han vlogger nå i, ja, nå holder jeg på å si høstferien igjen, for det er det jeg har kalt hele tiden. Vinterferie har vi nå. Så det er veldig koselig. Vi har møttes her utenfor Oslo S, der alle møtes. Der alle de viktige personene møtes, kan man si. Kjære publikum, døren til Storsalen er nå åpnet. Vennligst finn plassen. Jeg tror de er høyt på det. Nå må du finne plassen din. En forestilling ingen hun har gjort. En igjen. Yep. Var det like bra nok, ja? Ja. Det var, vi lukket merke til noen forandringer. Ja. Det var litt sånn noen forandringer, pluss at det skjer ting på scenen som kanskje ikke er helt planlagt, og det takler de veldig bra. Veldig bra. Nå har vi altså hentet ut jakkene. Vi skal, vet ikke hvorfor vi gjorde det. Mest sannsynlig fordi vi hadde ikke lyst til at noen skulle tro at vi hadde glemt dem. Nei, vi måtte ut og ta oss litt luft. Vi kan ikke stå her ute uten jakker. Nei, så nå skal vi snart inn og levere jakken igjen. Og så var det duket ut av jentetom, så vi måtte gi dem litt tid til å bli kvitt køen før vi går inn igjen. Så, men det er så utrolig fint. Igjen. Mm-hmm. Og gleder oss veldig til tredje gang nå. Som sagt så er det litt forandringer. Jeg tror det er noen deler som de liksom får velge litt selv hva de skal si, og sånn, litt sånn improvisering ting. Mm. Og så er det jo ting som skjer som ikke helt er planlagt. Hallo! Hallo alle sammen! Du må presentere deg da. Selv om jeg synes litt. Jeg er Cornelia. Nummer 1 fan av Norway Twins. Og jeg har nettopp hentet Norway Twins på Trollmann fra Os. Og jeg har aldri vært så starstruck før i hele mitt liv. Ja.
Så det meg. Ja, men det veldig hyggelig. Tusen takk for at du kjørte oss. Bare hyggelig. Si fra neste gang dere i Oslo. Ja, men det skal vi gjøre. Da er vi hjemme i Moss igjen, ja. Og det var egentlig litt deilig å gå deilig nå, å gå få litt luft i knollen. Ja, luft i knollen er bra. Nå gleder jeg meg så fælt til å komme meg hjem og legge meg ned, for nå har jeg så vondt i ryggen. Ja, jeg gleder meg til å komme hjem og få redigert vloggen, for da får jeg sett alt her på nytt. Men så skal jeg opp tidlig på jobben vår nå, så det kan bli deilig liksom, på lakse. Så jeg kan legge meg. Kommer du bare den bråkete lastebilen? Det er en massiv båt her. Du ser den kanskje ikke så godt, men det står en sånn massiv båt i kanalen. Og så synes jeg det er så teit, for nå har de skrudd av lysa. Ja. Og jeg skulle ønske de hadde dem oppe hele året, for at det er så utrolig stilig. Da er vi i bilen min. Det er ikke det beste lyset her da. Nei. Du ble jo nesten ikke med. Du kan humpe litt bortover her. Kanskje hvis jeg slår lommelykta hjelper det da? Litt. Litt. Vi er i hvert fall tilbake i bilen min. Vi står utenfor hos Pia, men vi ville bare avslutte vloggen sammen. Ja, det må vi. Liksom, hvordan er det vi kan beskrive den dagen her? Den kan ikke beskrives. Nei. For å være helt ærlig. Vi kan jo holde på å si, forestillingene var fortsatt fantastisk bra. Fantastisk bra. Det er litt grann sånn, det er noe, vi ser noen forandringer i replikker og sånn, fordi at det er en variasjon for hver gang du ser, ja. Til og med i dag, når vi har sett den to ganger etter hverandre, så er det noen ting som er forskjellige, men det gjør det jo bare morsomt. Ja. For oss som har sett den flere ganger, så er det jo det bare morsomt. Og jeg må også si at jeg er veldig imponert, fordi at i dag så hadde de to forestillinger, og jeg sier rett etter hverandre, fordi de har en time pause. Ja, eller den første forestillingen var ferdig sånn cirka 4:55, og så setter de i gang da neste klokka 5. Ja, og du merket ikke på skuespillerne at de nettopp hadde hatt en forestilling tidligere. De klarer å holde energinivået oppe gjennom hele forestilling nummer to også. Ja. Så bra. Så utrolig bra. Ja, det, og forestillingen går fortsatt nå. Han skal gå frem til 17. mars. Er i hvert fall det som er lagt ut hittil. Så hvis dere får muligheten, gå og se den. Det passer til både store og små. Ja. Mye av humoren er på en måte rettet til de voksne også. Ja, og selv om humoren er tilrettelagt for de små, så er det faktisk morsomt. Ja, det synes i hvert fall jeg og Guru. Jeg og Guru sitter og humrer og ler, og jeg sitter bare med sånn stor glis fra begynnelse til slutt. Og det er jo, altså, jeg måtte flire litt, for det var liksom, det var litt sånn søtt, kan jeg kalle det. Fordi at under første forestilling i dag, så var det sånn, satte da hele raden bakover, så var vel en samling, tror jeg. Ja, jeg tror det. Og så blikkmannen da, når han driver og forklarer historien sin, så sier han jo det at han forelsket seg i en gutt fra Smaragdbyen. Og det sa han flere ganger under greia, ikke sant? Og så kommer det bare fra, det var enten en gutt eller en jente som satt rett bak meg, så hører jeg bare, men han er jo en gutt selv. og så hørte jeg bare mora eller hun voksne som har satt ved siden, bare, ja. Og så var det sånn, kan jeg begynne å forklare det her midt i teater? Og så bare sånn, nei. Og så ble det sånn, nei, så bare, ja, ja, ja. Og så ble det sånn der, jeg synes det var så søtt. Det var liksom litt sånn der, jeg var ikke helt sikker på hva det betydde, liksom. Men... Ja, for det er ganske små barn som er med på dette her, ja, altså. Ja, og under andre forestillingene så var det en som gikk etter 5 minutter. Han lignet litt på meg, føler jeg. Fordi at han syntes det var litt skummelt, fordi at... den første delen av teaterstykket, så er det mye folk som blir sinnet på hverandre. Mm. Så man skriker litt, og det er litt høylytt og sånn. Mm, det er krangling, litt sånn krangling. Ja, og det likte ikke han lille gutten. Så det sa totalt stopp, og det, altså, heksa hadde jo ikke vært på scenen en gang. Nei.
Så det likte ikke han, så han måtte gå sammen med faren sin, eller hva det var for noe. Mm. Og det er som meg, for jeg hater jo at folk har sinnet på hverandre og kjefter og sånn. Mm. Så da får jeg sånn skikkelig klump i magen. Altså, jeg er voksen nok til å skjønne at det her er teaterstykket, og at de faktisk ikke er sinnet på hverandre. Ja, for du var sånn når du var liten. Ja, jeg er sånn enda. Ja, ja, men du var jo verre når du var liten. Ja, ja. Du dro jo hjem fra skolen hvis læreren kjeftet på noen andre. Ja. Men det er litt sånn skummelt, ikke sant? Altså, mm. De helt små som kanskje aldri har vært på teater og sånn, vil nok synes at det er skummelt. Ja, for det er veldig høylytt også, men ja. Samtidig, du så det i dag, det er ganske små barn som sitter der sammen med foreldrene sine, og de lo, og de klappa, og de liksom jubla og ordna og styra. Ja. Så det er liksom for absolutt alle. Ja. Og nå var jo jeg og Guro ekstra heldig i dag, vil jeg si da. Ikke, altså ja, vi var ekstra heldig i dag fordi vi fikk sett den to ganger rett etter hverandre, men vi var også veldig heldige fordi vi fikk komme bak og hilse på skuespillerne etterpå. Og det var så utrolig hyggelig, så det var en koselig gjeng det. Ja, og jeg var så nervøs. Jo, men det synes jo. Ja. Nei, det er jo naturlig. Jo, men det gjør jo det. Du klarer jo ikke å skjule så godt. Men, så jeg snakker mest, og så skyter Pia inn sånn innimellom. Mm. Men det var så utrolig hyggelig, og de var så fantastisk hyggelig. Ja, for de var så imøtekommende, de ville liksom snakke med oss, ja. Og alle hadde jo tydeligvis sett videoen som vi la ut forrige gang. Ja, og det var jo kjempehyggelig. Så vi bare, ja, i morgen. Men vi fikk liksom fortalt dem personlig også hvor bra vi synes de gjorde det. Ja, og det, jeg måtte jo si til han Håvard som spiller Løven, jeg bare, jeg elsker karakteren din. Jeg fikk sagt det da. Ja. Og så har vi jo vært fryktelig bortskjemt i dag. Ikke bare det at vi har fått gått på teater, men vi har jo hatt litt sånn, hva skal vi kalle det, privatsjåfører. Ja, vi må kalle det det. Ja, så vi vil jo da i hvert fall få takke Ingeborg og Hanna som kjørte oss fra Oslo S til Chateau Neuf. Mm-hmm. Det var utrolig hyggelig å treffe dere. Så utrolig koselig å prate med dere på den tiden det tok. Og det, vi setter så utrolig pris på det. Mm-hmm. Og så Cornelia, som kom og hun sendte oss melding på Instagram. Bare, har du lyst at jeg skal hente deg og kjøre deg til Oslo S? Vi bare, å herregud, så snilt. Så da fikk vi treffe hun også. Det var også veldig koselig. Ja, det er utrolig koselig jente. Hun driver med YouTube også. Det var jo ekstra gøy at vi fikk treffe en annen som driver med YouTube også. Mm. Så hele dagen i dag har vært en drøm, altså. Vært utrolig bra, men nå har jeg vondt i hodet og vondt i ryggen. Ja, og jeg er trøtt og skal dra hjem og redigere denne vloggen. Ja, jeg er klar for å gå og legge meg nå, det må jeg bare innrømme. Ja, så vi sier tusen takk for i dag, og håper dere har kanskje ikke kostet like mye som oss ved å se på denne vloggen. For vi er ganske høyt opp akkurat nå, sånn at ja. Det er ganske vanskelig å ta oss igjen for det, men ok. Men vi håper dere likte vloggen. Vi ses i morgen allerede. Ja. Svors, så er vi her igjen. Yes. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så snakkes vi i morgen. Da.